Man lærer ganske mye hvordan man bruker en data. Man lærer å lage spill og hvordan spill blir styrt. Og så kan man jo kode på forskjellige nettsider også. Jeg tror man kan bruke det til mye. Når man koder, så lærer man å være kreativ. Man lærer å løse problemer. Du kommer ikke frem til riktig svar med en gang. Man må være litt tålmodig og kunne tenke seg frem til mulige løsninger. Koding er veldig viktig for barn i dag å lære som fremtidige arbeidstagere i et arbeidsmarked hvor vi ikke kjenner alle yrkene og alle bransjene. Jeg har lyst til å jobbe med data og fortsette med fotballkarriere. Akkurat nå fikk jeg litt lyst til å jobbe med data.